NRK. Egil, dette er så fort. Ja, hei, hei, Egil. Det er Bjarte Kjøstheim fra Petre som ringer. Aldri hørt om. Jo, jeg har jo ringt deg mange ganger, jeg. Nei, feil. Spiller det noen rolle, egentlig? Bryr du deg? I don't give a shit in my pants, as long as the jacket fits. Kult. Er det noen spørsmål om data, du da, noob? Ja, det er vel det. Er det spørsmål om PC? Ja, på en måte. For det er ikke spørsmål om M-ordet? M-ordet? M-ordet fra A-ordet? M-ordet fra A-ordet? M-ordet produserte A-ordet av frøken Steven Blowjobs. Altså, på en måte. Du, jeg prøver bare å synke jobbmailen min opp mot iPhone min. Jesus crystal meth amphetamine, ass. Er du ape? Hæ? Er du ape? Altså, nu er du ape. Jeg spør om du er ape. Lurer du faktisk på om jeg er en apekat? Lame ass! Er du monkey, spør jeg? Altså, selv om jeg rives og slites litt om hvordan verden ble skapt, om vi stammer fra Adam og Eva, eller om Darwin hadde rett, så er jeg vel i hvert fall nært beslektet med aper. Lullas. Rolling on the floor laughing, altså ruffelas. Olympiske vinterleker i Lollerinohammer, altså. Du er så eid, Kjøstheim. Owned! Jeg trodde at alle A-produkter var såpass intuitive. Intuitivt og brukervennlig meg i assen, altså. Fucken ei. Jo da, det er jo stort sett ganske intuitivt, da. Det er jo... Tydeligvis ikke. Altså, hvis du må ringe en stakkars faen med bachelor i IT og på nivå 80 i World of Warcraft for å kunne lese mail på iPhone, så er det ikke særlig mye intuitivt, ass, dude. Kan du ikke bare si hvordan jeg skal gjøre det, så sparer vi litt tid? Tror du det er bedre enn meg, da? Nei. Nei, for det høres ut som du sitter på din høye kjendisest og sier «Jeg er megakjendis, jeg har vært på TV, jobber i radioen, at du liksom er en big shit, at jeg ikke har vært en dritt». For det er ikke så jævla morsomt, bare så du vet det. Nei, jeg har ikke sagt det heller. En kompis av meg, Jon Anner Gullbrandsen, jævla glup, jævla morsom type, jævla god i Call of Duty, hadde blant annet 32 killstreak med 12 forskjellige våpen. Du kan sjekke det på YouTube hvis ikke tror meg. Han da, han jobber som app-utvikler, han blant annet laget spillet Shitbirds, litt sånn Angry Birds-aktig, bare at du er en ful som skal drite på folk da. Blir traffet ned over 30 000 ganger, i hvert fall i gratisversjonen da. Uansett, han er dritmorsom. Hvorfor har ikke han eget program på P3? Det spør nå jeg om. Ja, jeg vet ikke, Egil. Han vil bare søke da, eller lage en pilot. Jeg legger på, jeg. Jeg kaster deg på sparkesykkerne og kommer opp og kikker på deg. Skal jeg ta med en banan fra Messa Monkey? Nei, ikke komme opp!